Hei alle sammen, jeg lurer på om jeg begynner å småprate litt nå, ja. Til dere som da eventuelt ser på nett, så velkommen til dere også. Dette er dagen for allmøter, så dette er det tredje i dag. Jeg har nettopp vært på allmøte hos Statens Vegvesen også, hvor Åsmund var med meg. Det jeg tenkte vi skulle gjøre i dag nå, i tillegg til å fortelle litt om status etter fellesnemndmøtet, hvor det ble fattet viktige beslutninger for oss. Så tenkte jeg at det å begynne å vise frem litt av det gode arbeidet som gjøres nå i forbindelse med Viken. Nei, unnskyld med Innlandet, nå har jeg hatt Viken, nå har jeg hatt nettopp hatt Viken på besøk, så jeg har sagt Viken mange ganger da, i løpet av siste timen. Det er veldig mange delprosjekter som går nå, og et av dem er jo knyttet til arkiv. Og jeg tenkte at i tiden fremover at vi skal bruke litt anledning på å vise frem noe av det som skjer, så flere får vite noe om hva er det som er i skapelsesprosess nå. Og Anita Åstrøm, du har jobbet nå ganske lenge med arkiv, og du kommer til å jobbe med det en stund til før dette her er på plass. Men jeg lurer på om jeg skal gi ordet til deg, og så at du kan fortelle litt om status nå. Dette her, er det på Hamar, eller? Nei, det er i Kjønnsvei. Ja, er det Lydia? Ja. Jeg heter Anita Åstrøm og er prosjektleder for Statens arkivprosjektet. Og så kan jeg si at det var litt sånn det føltes i starten. Litt sånn som det burde på her, altså med mange veier og muligheter. Ja, sant. Der er kamera. Der, ja. Jeg må nesten ha PC-en min, tror du, for jeg må se her litt. Nå har vi jobbet med det prosjektet her siden juni 2018, så nå vet vi hvor vi skal. Så det føles behagelig. Jeg må bare ha PC-en min. Vi kjørte en konkurranse med forhandlinger. Det var to runder. Og vi bestemte at vi skulle ha en NOR5-godkjent løsning. At leverandørene skulle ha gjort tilsvarende oppgaver hos andre offentlige kunder. Vi har jobbet veldig lenge i starten med kartlegginger og gevinster og risikoanalyser før vi startet med å skrive kravspekken. Vi hadde også en type leverandørkonferanse, og det var veldig nyttig. Og vi skjønte at vi måtte spille på lag med leverandørene, altså det er ikke nok ressurser i leverandørmarkedet til å levere nok sak- og arkivløsninger i forhold til alle kommunesammenslåinger og fylkessammenslåinger. Så hvis vi lagde en kravspekk som de synes virker litt tungvin, eller litt spørt for eksempel om både en skyløsning og en on-premise-løsning, så kom de ikke til å ville svare. Så her var det å spille på lag med leverandørene for helt tatt på tilbud. Her er styringsgruppa. Den er opprettet nylig. Trond har vært prosjektleder hele tiden. Det som er nytt å få opp resten av styringsgruppa, og det er vi veldig, veldig glad for. Det er Åge Solheim som er leder for styringsgruppa. Grete Stenberg har jobbet i prosjektet da, hele veien, men han har gått opp i styringsgruppa. Magnus Neby, han er digitaliseringsrådgiver i Hedmark, og Bjørn Rune Holmen kjenner dere til. Og Siv kjenner dere til, og så er det Marit Hosar fra Fylkesarkivet. Så vi har hatt ett møte nå. Det lover bra. Jeg kan jo si litt hvordan vi har tenkt å jobbe da. Vi skal ha faste møter, og vi skal rapportere på prosjektplanen, og vi skal godkjenne prosjektplanen. Og så har vi lov til at de skal liksom hjelpe oss å fremsnakke prosjektet. Og være positive. Det trenger vi.
Her er prosjektgruppa. Det er sånn den har vært i de 8 månedene frem til nå, bortsett fra at Greta har gått i styringsgruppa, og sånn det er vi som skal jobbe med implementering av løsninger. Sånn ser den ut. Og så skal jeg si at vi har jobbet veldig godt sammen, og de, nå sitter jeg i Hedmark, og de i Oppland på arkivet også har vært veldig profesjonelle og gode å jobbe sammen med. Så det har vært veldig hyggelig, og vi har lært veldig mye. Sånn så det ut da. Vi fikk inn 3 tilbud fra 3 store aktører. Så dette er evalueringen vi gjorde på de 3 tilbudene. Og her ser dere vektinga. Det er pris var 30% og så videre, funksjonalitet 30%, erfaring med aktuelle integrasjoner 20% og implementeringsplan 15%, oppetidsplan til 5%. Så vi trodde ikke at pris skulle være så veldig avgjørende her, men etter 2 forhandlingsrunder så ble tilbudene veldig like. I starten så var Afos låst 10 millioner over i pris. De gikk ned altså 10 millioner, så å si, på 2 forhandlingsmøter. Vi kunne ikke helt forstå hva det kunne gå for seg, men det var det som skjedde. Så ser vi her sum poeng utenom pris, så lå Tieto best an. Og så når etter måling med pris, så var det Evry som vant helt marginalt. Så vi fikk inn 3 gode tilbud fra 3 gode store leverandører. Vi tok tidlig et valg om å kunne gå for skyløsning. Vi var veldig glad for i ledergruppa, vi kan gå for det, at de tørte å satse på det. Og det er en suksesskriterie, at de tørte å si ja og gå for en sånn type løsning. Det gir oss et helt annet mulighetsrom nå når vi skal implementere løsningen. Det går mye raskere å sette opp en skyløsning enn en on-premise-løsning, så vi får bedre tid til å jobbe med løsningen, med integrasjoner og arbeidsprosesser fram til 1.1. Vi ble møtt med litt sånn skepsis da, til å kjøre opp dette her som en skyløsning. Så vi har jobbet ganske mye med informasjonssikkerhet og personvern for å sikre dette her helt i forhold til det valget vi da tok, så måtte vi også stå for det. Så her har vi vært litt på kurs på DeFi og så videre. Når det gjelder det med informasjonssikkerhet, og nå har vi satt ut en tjeneste, så må vi jobbe med det hele veien, at vi følger opp sikkerheten i løsningen. Det gjelder alle typer skyløsninger. Ja, LMS da, som løsningen heter, det blir jo helt ny for begge fylkeskommunene. Nå er det jo sånn at Hedmark bruker Evry som leverandør i dag, men det er jo ETA. Så dette blir nytt for begge fylkeskommunene, det tror jeg er bra. LMS består av en sånn frittstående arkivkjerne, og det leveres med et intuitivt og tiltalende grensesnitt. Med det så mener vi at det er lett å integrere de systemene som vi skal integrere inn i systemet. Nå er vi kjent noen av systemene som vi skal integrere, men det er mye som også er ukjent. Derfor så var vi ute etter å få et sånn mulig åpent API-grensesnitt som mulig, for å være så, at løsningen skal være så fleksibel som mulig, for å ta imot det som ukjente som kommer. Blant annet veivesene vet vi veldig lite om, og løsningen må være da så enkel som mulig for å ta inn nye applikasjoner. Systemet er veldig brukervennlig. Når vi leste tilbudene, så var det vanskelig å vurdere hvem av systemene som var mest brukervennlig. Når vi kom og presenterte det, så var det helt tydelig at Elements skilte seg ut sammen med Akos. Nå var det sånn P3-360, de også kommer sikkert å gjøre en oppgradering, så de også kommer på samme nivå, men akkurat nå så var det sånn. Det var liksom bilbransjen, som du sa, at de liksom går litt sånn etter hverandre.
Men akkurat nå så var det Element som var absolutt sånn langt fremme på brukervennlighet. Løsningen blir satt opp sammen med ulike roller, sånn at det blir tilpasset i forhold til hvem rolle du har. Nå er det jo sånn at for ledere så blir det satt opp en enklere løsning enn for eksempel saksbehandlere, uten å fornærme noen. Så sånn fra midten av mai så vil vi ta kontakt med dere her for ulike roller og intervjue dere. Så det håper jeg de som blir spurt vil si ja til. De hjelper dere også med å lage en god løsning. Så blir det sånn 50 minutters intervju på for eksempel en HR-rolle, lederrolle, saksbehandler og så videre. For å tune løsningen best mulig. Og så skal vi gjøre det samme i Hedmark. Og så gjør man det kanskje da, vil jo komme frem litt at vi gjør det på forskjellige måter. Og så i ny løsning så skal vi gjøre det på en felles måte. Det blir spennende. Da blir det morsomt å finne ut hvor mye forskjelligheter det er da, på de ulike rollene, hvordan man saksbehandler. Jo, og så skal vi også ha inn da en innsynsløsning som dere kjenner til fra før, hvordan det er postlister og sånt for eksterne brukere. Og så skal vi ha inn noe som heter First Agenda, som er elektroniske, for elektroniske møter. Først og fremst for politikere, men kan også utvikles og brukes for andre også. Løsningen er bestilt sånn at vi kan bruke robotteknologi. RPA, som er sånne hype-ord i teknologibransjen nå, som dere sikkert kommer til å høre om. Så der kan vi etter hvert kartlegge prosesser som vi kan robotisere og automatisere. Litt sånne kjedelige oppgaver som vi gjør massevis av. Så vi kan spare masse tid. Det blir ikke noe av det frem til 1.1, men i en fase 2 så vil vi utvikle det. Så jeg synes jo det er litt gøy at vi skal få robotteknologi da, i Innlandet fylkeskommune. Det synes jeg er litt stilig. Her sånn vil det se ut. Det er liksom basert på litt sånne her fliser, sånne moduler. Nå skal vi ikke ha noen sånn e-byggesak, det er mest for kommuner. Men sånn vil det se ut. Element 2.0. Den kom ut nå 29. mars. Nå systemet vil oppdateres akkurat sånn som Facebook-appen din på samme måte. Du vil ikke merke at det vil komme oppdateringer, men du vil ikke merke det. Så her kom det en siste nå 29. Sånn kan dashboardet for eksempel bli seende ut i 2.0. Evry jobber mye med brukerinvolvering. Og det som er veldig bra nå er at Viken, og det var litt Viken nå, vi må ha med de her også, har valgt den samme løsningen. Og det er kjempebra for oss, og vi har nå bestemt at vi skal jobbe sammen med de i implementeringen for å dra synergier av hverandres prosjekter. De skal også jobbe helt på samme, vi valgt akkurat samme metode, altså en fase 1 for å få løsningen på plass, og en fase 2 for å videreutvikle løsningen. Så jeg har liksom mistanke om at jeg har vært inne på Doffin og tatt kravspøkken vår, for det var så mistenkelig likt. Det er litt det med forventninger til løsningen. Som sagt, først i første så vil det ikke være en komplett løsning. Det er helt umulig å få på plass. Vi kjenner ikke godt nok til i felles arbeidsprosessene. Hele organisasjonen, altså hvordan den skal settes, alle systemene som skal inn. Så det blir ikke en fullstendig løsning fra først til første. Og sånn kan det også bli med andre systemer. Så det er liksom viktig å ikke gi opp noen fagsystemer som går på plass nå. Med det første at man må gi det litt tid. Og så kan man tenke at dette hadde vi jo integrert før, nå har det ikke lenger altså blitt dårligere. Men det er kanskje bare at vi ikke har fått på plass. Så bare være litt tålmodig. Her har vi, du er så glad for, men her har vi sånne i SharePoint for eksempel. For denne vi bruker vi jo i den prosjektportalen, i hvert fall i dag. Så
så blir det muligheten til en sånn plug-in der vi kan arkivere direkte. Så vi arkiverer på veien i skyen. Så vi ikke jobber sånn som før, at vi liksom lager opp ting, og så får vi arkivere en eller annen gang senere når vi har tid. Nå kan vi arkivere underveis. Som jeg sa, så blir disse her fasene. Så dette her er det vi regner med å få til å integrere fra, på plass til første i første. Det er ikke valgt på grunn av hva som er mest lønnsomt, men det er valgt på grunn av det vi vet av systemer som skal benyttes fra første i første. Det er Vigo opplæring, og så er det integrasjon med system for elevvarsler. Det er i hvert fall to systemer som jeg vet at det hadde vært veldig mye manuell jobbing hvis ikke de var integrert. Og så blir det HR-systemet. Det er dere vant til å ha integrert fra før. Det er ikke vi på Hedmark, for på Hedmark blir det en oppeside. Så skal vi jobbe med sammen med Stephanie og Kasper med å få til en masseutsendelse av arbeidskontrakter. Altså alle de, vi blir alle nyansatte i Innlandet fylkeskommune. I Skedsmo kommune har de gjort det samme med 9000 arbeidskontrakter, og de påstår at de sparte 3 årsverk på det. Det vet jeg ikke om stemmer, men det var i hvert fall det ordføreren i Skedsmo kommune sa. Og så skal vi få på plass den innsynsløsningen og First Agenda. Kan hende det blir noen endringer her, kanskje vi greier mer, men i hvert fall det som er planen nå i første omgang. Og her er hva vi planlegger i fase 2. Vi er vant til i Hedmark å ha det innkjøpssystemet, det mannskapssystemer, det er vi vant til å ha integrert. Kanskje litt dumt å si vi, men Hedmark er vant til å ha det integrert. Og de får ikke det nå, så det blir jo nedtur for dem. Men det er ikke kjent helt, det er ikke helt besluttet hva slags innkjøpssystem som skal benyttes, og da kan du heller ikke begynne å integrere det. Så her er veldig sånn overordnet implementeringsplan. Så nå holder vi på her oppe. Så vi skal lage ferdig en plan som styringsgruppa skal godkjenne. Og så skal vi sette opp statsløsningen. Det skal vi gjøre nå i april-mai. Og så skal vi gjøre den foranalysen, der vi også trenger hjelp av dere i form av disse intervjuene som jeg nevnte på. Så det er planen. Så det er veldig mye som skal opp på kort tid. Det er veldig mye oppgaver, og jeg merker det bare den første kontakten med Evry, at det var fullt kjør. De måtte ha det og det og det og det på plass. Så jeg håper dere kan hjelpe oss når vi kommer til å stille dere spørsmål underveis. Så ja, det var det jeg skulle si. Hvis det er noen spørsmål, så kan vi ta det. Jeg synes jeg skal gi en applaus til dem til deg. Selvfølgelig, den gjaldt også alle de andre flinke medarbeiderne som har vært med på dette prosjektet. Dette ser jo ut til å gå riktig bra. Kunne jeg spørre, hvordan ser dette ut i forhold til budsjettramme og sånn? Det var kanskje feil spørsmål, da. Ja, Åge, for at jeg bare sa til Åge sist at jeg var redd å ha for mye penger. Ja, men det var et veldig godt svar. Det er fordi at vi har gode formål å bruke det til senere. Så kan det hende at det ikke er alle som kan gi samme svaret. Men dette her går egentlig veldig bra. Og det er da hyggelig å kunne vise frem det, og så kan det hende at vi vil ha noen andre ting som vi kommer til å slite mer med. Nei, Petter rister på hodet. Måtte det enda gå sånn. Da lurer jeg på om vi skal gå over på neste tema, og det er at nå hadde vi jo fellesnevnmøte på Fagernes i går, så jeg tenkte jeg skulle gå litt igjennom hva som ble resultatet der. Og det var jo en veldig fin samling for fellesnevnda på Fagernes Hotel. Som jeg sa på
sak på allmøte i Statens vegvesen, så får jeg jo mulighet til å teste en del av disse veiene og sett veiarbeider og sånt da. Men noe som ikke vegvesen har ansvar for, men som jeg slet litt med i går, det var elbillading. Så jeg lurte på om det ble tidlig vinterferie i Fagernes-området. Men jeg klarte meg da til en ladestasjon. Når det gjelder møtet, så startet det egentlig med en tilstelling kvelden før, i forrige års kveld, hvor Arthur Bokhart fikk Innlandets trepris for Bjøstårnet. Og jeg lurte jo litt på da hvordan dette jeg hadde lagt frem om oppgradering av kontorlokaler skulle gå etter det, for han snakket veldig varmt for å bygge i tre. Og at det offentlige burde gå foran å bygge i tre da. Så, men så jeg kom tilbake til hvordan det gikk da med behandlingen når vi kommer til den saken. Møtet gikk radig fremover, og var ferdig til lunsj, egentlig. Så holdt jeg en liten orientering rett etter lunsj, før de hadde en økt og jobbet med visjon og satsingsområder. Når det gjelder sakene som var på dagsorden, så var det veldig mange som gikk da veldig glatt igjennom. Og det er tydelig at det har vært jobbet veldig godt i de politiske gruppene, de politiske formøtene, hvor de har hatt gruppemøter og sikkert hatt både kolokvi og kommet frem til noe som kunne bli robuste vedtak. Og denne gangen så var det mange kultursaker. Alle er utgiftssaker da. Og den første som var på det var retningslinjer for tilsynsordninger innen kunst og kultur i Innlandet. Og den gikk igjennom, slik det er foreslått, og det samme med retningslinjer for den kulturelle spaserstokken, tilskuddsordning for kulturarenaer i Innlandet, og prinsipper for fordeling av spillemidler. Noe de var litt opptatt av nå, det var jo egentlig hvordan skal man delegere ansvar til administrasjon, og generelt så legger det opp til at det venter de med å avklare til de har en delegasjonssak til behandling. Så det var et avvik, kan du si, på disse sakene i forhold til, for vi hadde foreslått en konkret løsning der, men de ønsket å se det an i forhold til den komplette delegeringskabalen. Så var det en gjennomgang av status for prosjektet, og det var, den gikk også veldig greit igjennom. Det var litt oppmerksomhet omkring altså kulturbygging, det at man har to ulike kulturer, og det var litt interesse for å høre litt om det, og jeg orienterte litt av at vi i ledergruppen har startet med arbeidet med å prøve å få på plass en type, hva skal man kalle det, en slags plattform for hvordan vi skal drive ledelse, og hvordan det skal, hva slags type forventning vi har til medarbeidere i Innlandet. Og den hadde vi jo til bearbeiding og innspill i en økt med alle de ca. 35 lederne som er plassert til nå. Og da så vi vel at det var potensial for å forbedre dette, sånn at vi får språket konkret og kortfattet og ikke mulig å misforstå. Så dette kommer vi til å jobbe videre med, og det har vært en administrativ gruppe også som har jobbet videre med dette. Prosjektregnskap gikk greit igjennom, og revidert budsjett for neste år. Revidert budsjett for i år, ja, det er helt riktig. Det er viktig at man holder årstallene klart for seg. Foreløpig så vet vi lite om budsjettet for 2020. Vi har lagt frem et prosessnotat, men når det gjelder 2019 vet vi ganske mye. Og nå kommer jo Anita med en gladmelding her også da, om at sannsynligvis går litt mindre penger enn det vi hadde forutsett på knyttet til arkiv.
Men alt ikke på plass enda, så det kan fortsatt dukke opp utgiftsmuligheter. Så var det en sak, mer prinsipiell sak som gikk på at regjeringen har foreslått å oppheve omstillingsloven. Og det en lov som gjør at i den grad det bedrifter med minst 30 medarbeidere som ønsker å legge ned virksomheten, så skal fylkeskommunen inn i prosessen, blant annet for å se om man kan få laget noen løsninger som gjør at man kan få tatt hensyn til medarbeiderne og kanskje funnet andre driftsløsninger på stedet. Og der ble det tilslutning fra flertallet for at den ordningen skal videreføres, at vi ønsker det da. Så får vi, blir spennende om regjeringen hører på innlandet da. En sak som det ble brukt en god del tid på i arbeidsutvalget, det var organisering av hvordan vi skal jobbe med egne lærlinger. Og der valgte fellesnemnda å gå for Hedmarksmodellen. Så det betyr at opplæringskontoret innlandet satser man på da, hvor da også kommuner er med. Kom igjen! Men det var jo ikke det som var innstillingen. Det var ikke innstillingen, nei. Så hva skjedde der? Ja, hva skjedde der? Der tror jeg det har vært blant annet, altså den løsningen vi hadde, som var utviklet i dialog mellom de to fylkene, hvor det hadde vært en arbeidsgruppe, den hadde innstilt på at vi skulle lage et opplæringskontor for innlandet fylkeskommune. Og det var en type minste felles multiplum, kan man si, mellom Hedmark og Oppland. Og i arbeidsutvalget så var det vel en del skepsis til det, og så har det vært en del lobbying, tror jeg, fra dette, de som har ansvar for denne Hedmarksmodellen. Jeg har fått inntrykk av det. Det har gått noen e-poster på kryss og tvers her. Og så ble resultatet da, hvor det var full samling politisk om å velge denne Hedmarksmodellen da. Full samling? Så vidt jeg husker, så var det rimelig stor støtte for det, ja. Det er greit. Du skulle vært der, du. Ja, skjønner jeg. Ja. Så, men sånn gikk det. For min del så er det viktigste at vi fikk et klart vedtak. Ja. Så nå har vi et vedtak å gå ut fra. Så dette her tror jeg kommer til å bli en bra ordning. Men forslaget var altså litt annerledes fra administrasjonen i den saken. Overføring av Lunner og Jevnaker kommuner til Viken. Den saken ble godkjent slik som den lå. Og det samme videreføring av forskningsbasert innovasjon i regionene. I Innlandet, den saken ble også vet at der var det kommet en presisering politisk i forbindelse med arbeidsutvalgsmøte som bidro til å gjøre det litt, egentlig litt ryddigere da. Så det vet nok de. Agenda Innlandet, som er en type satsing på hvordan man kan jobbe for å synliggjøre og Innlandet, og ha en type årlig konferanse hvor NHO, LO, Sparebanken Østlandet og fylkeskommunen, Innlandet fylkeskommune, står sammen. Den har det også vært jobbet en del med politisk, men nå var det god støtte til den saken. Og den konferansen som Agenda Innlandet skal ha årlig, det blir da hovedkonferansen for Innlandet fylkeskommune. Så det synes jeg ble en god løsning. Så nå må vi bare sørge for å levere. Så var den siste saken da, på to lokaler. Den saken var jo oppe på februarmøtet også. Og da var nok det en vanskelig sak å behandle. Og så ble det bedt om at vi fra administrasjonen skulle legge frem en del tilleggsinformasjon, blant annet om miljø og alternativer for nybygg. Og det har vi sett på, og det har blitt gjort ganske mye arbeid. Og så ga vi også informasjon i den saken nå om alt som var gjort knyttet til involvering.
Og med vedlegg så var vel den saken på drøyt 420 sider. Så det var litt å holde på med for politikerne da, når de skulle komme seg gjennom det. Og inntrykket jo at dette har de jobbet med. Og jobbet mye med. Og det var slik at FRP, de foreslo at man burde utsette beslutningen nå, og de hadde nok egentlig positivt syn på å bygge nytt. Men flertallet, det store flertallet, gikk for at nå må vi sette komme i gang med planleggingen av rehabilitering av eiendommen på Hamar. Og det ble gjort en liten justering i vedtaket i forhold til det som var foreslått, og den justeringen den gikk på å stramme litt inn i forhold til å slippe oss helt løs på å bruke fylkeshus 2. Så den er litt strammere sånn i forhold til at vi nå skal ha fokus på fylkeshus 1 på Hamar. Og så skal vi gjerne se på bygg 2 også, men at de ønsker, før man eventuelt gjør noe mer der, å ha en begrunnet sak om hva man eventuelt trenger av arealer i bygg 2, før man setter i gang der. Og så var det også en liten tydeliggjøring av at man skal forholde seg til lokaliseringsbeslutningene om hvor oppgavene skal være. Så det var en litt muntlig tilnærming til vedtaket. Det var ganske små nyanser i forhold til det som var foreslått. Men dette fikk bred tilslutning, og det var veldig bra. For det betyr at da kan vi gå videre med planleggingen av hovedkontorlokalet på Hamar. For øvrig var det også en diskusjon, eller det ble et spørsmål knyttet til mellomperioden. Og da orienterte jeg litt om hva vi har tenkt foreløpig, og jeg har i og for seg gjort det tidligere også da. Men det går på at vi ønsker å utnytte de arealene vi selv eier først, og så må vi leie til arealer på Hamar utover det vi selv har. Og så da vil vi nok ha en ambisjon her på Villehammer om å gjøre klar de permanente lokalene i 2020. Og så blir det et overskuddsareal her som vi da vil bruke for å dekke behovene når folk må flytte ut av fylkeshus 1 på Hamar. I tillegg så vil fylkeshus 2 på Hamar da brukes i byggeperioden. Vi vil bruke Hedmark Trafikk sine lokaler, og så er det vel sannsynlig at vi bør finne en løsning hvor vi også bruker Statens Vegvesen sine lokaler på Hamar til å huse folk. Men da må vi ha en avtale med antageligvis Statens Vegvesen da, eller eier av bygningsmassen der. Det finnes også andre alternativer nær både togstasjon og fylkeshus på Hamar. Jeg tror vi skal få dette til på en god måte. Det ble også holdt et innlegg, og nå kan man jo si at innlegg er vel ikke nødvendigvis bindende for et flertall da, men det ble holdt et innlegg i forhold til hvorvidt man da i en omstilling i denne byggeperioden hvorvidt man skal holde seg til, hva skal man si, at man samlokaliserer avdelinger, eller om man skal åpne opp en del for også det med at man kan ta hensyn til bosted. Og jeg tolket det som at det var en tydelig oppfatning som ikke ble motsagt av noen, om at man bør sørge for å samlokalisere folk i forhold til de funksjoner og oppgaver de skal ha. Og det er det førende prinsippet da. Vi kommer til å legge frem en egen politisk sak om hvordan vi gjør det i mellomperioden. Sånn at politikerne får lov til å både mene og beslutte den løsningen som vi skal ha for fremtiden. Veldig godt møte, synes jeg. God stemning.
ikke noen sånne sure miner som følge av noe eidsiva problematikk som har vært i avisene. Så jeg opplevde at dette var en veldig fint gjennomført møte og veldig godt ledet av fellesnemndas leder Even Alexander Hagen. Hvordan er status på den eidsiva-saken? Ingen utvikling? Der er vel saken at det blir, jeg tror det er gitt en orientering i fylkestinget i Oppland i dag. Om, jeg lurer på det, om status i Oppland. Dette var en ikke-sak i fellesnemnda. Det var et forsøk på å gjøre det til en sak, så det ble stilt et spørsmål, men Even var tydelig på at dette er en sak som nå man vil sørge for orientering av i fylkestingene, men saken har ikke, den har hverken noen løsning eller noen, det foreligger ikke noen sak i Hedmark til politisk behandling per nå. Men vi har jo sett i avisene at forhandlingsdelegasjonene fra de to fylkene som ble satt opp for å møtes og forhandle, de endte opp uten å komme til enighet. Så det er vel status nå. Så med andre ord, dette ble det jo ikke mye klokere av. Nå kommer det en mikrofon løpende til deg. Jeg har tenkt litt det siste på det her med samlokalisering av folk. Så tenker jeg, hvis vi jobber da på kulturenheten, eller på kultur, og hvis det skulle vise seg at det er fem personer som velger å ikke bli med til Lillehammer fra Hamar, blir de erstattet? Blir det definert på noe tidspunkt hvor mange personer skal være ansatt i en kulturenhet i en fylkeskommune? Vi må jo sørge for å ha ressurser nok til å kunne løse oppgavene våre på en trygg og god måte. Hvis det er fem personer som i dag jobber med kulturminner på Hamar, og som velger at de da ikke skal følge med på Hamar, så opplever jeg vel at de følger med til Lillehammer, så opplever jeg vel at de har egentlig to valgmuligheter. Enten så må de bli innplassert på et annet område, da må jo det være noe som er forenlig med at vi klarer å få styrket kapasiteten på kulturminner, enten ved overføring av personer, eller at det samlet sett blir grunnlag for å kunne, i totaliteten av medarbeidere, å kunne ansette nye medarbeidere. Det andre alternativet, det er jo at de da finner seg jobber et annet sted, og at stillingene blir ledige, og at man da kan vurdere utlysning og rekruttering av nye kulturminnemedarbeidere lokalisert til Lillehammer. Ja, da må jeg bare få stille et spørsmål. Er det virkelig sånn at vi kan si at vi vil ikke være med over til Hamar, eller vil ikke være med over til Lillehammer? Er det så enkelt å si det? Kan vi bare melde fra de som da synes den pendlingen her blir veldig tungvint og si vi ønsker oss andre jobber? Nå høres det liksom ut som det er kanskje frem ifra kultur som allerede sier de ikke vil. Så i mitt hodet da, så enten vi har liksom på en måte fått tilbake med enten så er du med, eller så sier du opp. Men hvis vi kan velge å få gjøre noe annet, så tror jeg det er ganske mange som velger det. Før Åsmund eventuelt svarer, det er jo på en måte lov å uttrykke meningene sine, både i Hedmark og Oppland. Og vi skal jo ha kartleggingssamtaler med hver enkelt. Og i den prosessen så vil jo folk kunne si at for meg er det viktigere det med lokalisering enn hva jeg holder på med. Og da vil vi jo se på hvilke muligheter som kan finnes. Men det sannsynlige, det vil jo være at vi kommer ikke til å klare å finne løsninger fullt ut hvor man tilrettelegger for at folk kan bytte arbeidsfelt for å beholde lokalisering.
Hvis det på en måte på generelle temaer, og folk har generell kompetanse, så det kanskje noen muligheter. Det det nok, men i det store heller så kommer man nok inn i et vanskelig landskap, så jeg tror ikke man skal forvente for store resultater av det. Jeg vet ikke, Åsmund, om du har lyst til å utdype det, for å komme i syns i glaningen her, så de ser det ute i den store verden nå. Jeg var på tur fram, men du svarte egentlig ganske bra på det. Så det er viktig å undersøke at, og det kommer informasjonen om det etter hvert, altså den kartleggingssamtalen som nevnes. Hensikten med den er å prøve å koble organisasjonsbehov med den enkeltes kompetanse og ønsker. Og så er det slik at til syvende og sist så vil de fleste innplasseres der de jobber med i dag. Det vil gjelde for de fleste. Men for noen så vil det være en mulighet for å ønske seg inn på et nytt arbeidsområde. Det er mulig for alle å ønske seg det? Ja, mulig for alle å ønske seg det, og så vil det være realiteten for at det vil gis mulighet for noen. Men det vil være noen tilfeller sannsynligvis. Altså det er jo ikke noen nye fylkeskommunen i Innlandet skal jobbe med, er at det er mye til det samme som Hedmark og Oppland, så vi plutselig skal vi ikke begynne med noe nytt. Og det er selvsagt det er jo organisasjonsbehov som er styrende. Og så, så vil det ende opp med at hvis du blir innplassert i de fagområdene du er fra før, så er det på en måte innenfor arbeidsgivers styringsrett. Og så det er de tilfeller der du får beskjed om å plutselig gjøre noe annet, så kan vi begynne å stille spørsmål, men det vil du ikke finne på. Så her vil det være en prosess hvor vi prøver, som sagt, å koble organisasjonsbehov med den enkeltes kompetanse og motivasjon. Men til syvende og sist så skal vi jobbe med det samme. Nytt spørsmål? Nei, det var egentlig bare for jeg tror ikke Terje har fått svar på det han egentlig spurte om. For det gjaldt egentlig uavhengig av, la oss bruke kultur igjen da, som et eksempel, og uavhengig av om man kommer fra Hedmark eller Oppland, si at det er to stykker som sier opp, vil da man beholde de stillingshjemlene, vil det bli definert hvor mange stillinger som skal være på en avdeling, uavhengig av hvor mange som er ansatt i Hedmark og Oppland i dag, noen gang? Det opplever jeg var litt annet spørsmål enn det i stad, men dette her er også et spørsmål som det er mulig å gi et svar på. Og det er jo at når vi har hatt kartleggingssamtaler, og vi har også en visshet om hvordan budsjettet blir i 2020, så vil vi prøve å dimensjonere opp de ulike områdene. Og i utgangspunktet, hvis vi har stabile rammer, så vil jeg anta at det kommer til å være stabilitet i også for eksempel kulturområdet. Så da må det være, så det vil være snakk om at hvis man politisk for eksempel skulle mene at kulturminner er veldig mye viktigere enn i dag, og at man ønsker å prioritere ned noe annet, så vil jo jeg ønske å dimensjonere det opp. Hvis politikerne sender signaler om at man ønsker å prioritere kulturminner ned og et eller annet opp, så vil jeg ta hensyn til det. Men inntrykket mitt nå, det er jo at politikere ikke ønsker i hvert fall noen nedprioritering av dette feltet. Og da vil det være snakk om at i den grad det skal nedskaleres over tid, så må det være fordi at de økonomiske rammene til fylkeskommunen er så presset at vi må generelt redusere. Men da vil det ikke være sånn at det er noe spesielt for kulturminner. Var det et greit svar? Ja, var det fint. Flere spørsmål? Hvis det ikke er det, så... Jo, der kommer det et spørsmål til. Hei. Hei. Jeg lurer litt på om de, hvordan de jobber med, eller ser for deg at informasjon fra fylkeskommunen i fremtiden skal se utleis. Skal det bli brukt ressurser på informasjonsarbeid på hver enkelt avdeling? Vi er på en måte alle sammen redaktører i dag, og vi formidler både arbeid vi gjør, og vi bruker informasjonsavdelingen. De jobber veldig flittig, men de er veldig få. Så det jeg lurer på er, hvordan vil det se ut i fremtiden, og hvilken type plattform, felles plattform, skal en ha for informasjonsarbeid? Hvis det er mulig å svare på.
Ja, det var i hvert fall et godt spørsmål. Så får vi se om jeg klarer å gi et svar som akseptabelt også. Når det gjelder det med kommunikasjon og informasjon, så er det jo delvis noe som er utadrettet og noe som er knyttet til egen organisasjon. Og i sum så er det jo sånn at vi har kommet til å ha en god del ressurser samlet fra både Hedmark og Oppland. Men i tillegg til det, så er det, kommer vi antageligvis til å få med oss en del kommunikasjonsressurser fra Statens vegvesen. Så til sum så kommer vi til å ha ganske mye ressurser til dette feltet. Og så er da spørsmålet, hvordan, hvis jeg forstår det rett, hvordan rigger man det med et sentralt, hva skal man si, et sentralt kommunikasjonsstab opp mot det som skjer i den enkelte avdeling. Og jeg tror jo at vi må sørge for å lage noen sånne generelle rammer fra kommunikasjonsstaben, og så at vi, men vi for å informere godt til medarbeidere i de forskjellige deler av organisasjonen, så trenger vi at hver enkelt avdeling også må lage gode rutiner for hvordan man får informasjon ut. Men det som er generell informasjon, som gjelder alle, det tenker jeg at det bør gå ut sentralt. Sånn at det som skal ut i for eksempel kompetanse og tannhelse, må sjefen der sørge for å ha fokus på å gå ut til sine medarbeidere og så videre. Nøyaktig hvordan dette skal gjøres, det er litt tidlig i fasen. For foreløpig så vet vi ikke hvem som skal være jobbe sentralt i kommunikasjon, bortsett fra at Halvor Løkken skal være kommunikasjonssjef. For øvrig vet vi ikke så mye om hvem det skal være, og de må finne ut av hvordan de skal gjøre dette. Her kan vi sikkert også være i en situasjon den første tiden hvor de fra Statens vegvesen, altså nå er det slik at vi får dekket utgifter og lønnsutgiftene fordi vi får med oss fra Statens vegvesen. Så poenget nå er jo at vi får med oss de nødvendige ressursene som vi trenger for å løse oppgavene knyttet til veioppgaver. Når vi har dem inne så må vi, i fylkeskommunen, så må vi se på hvordan kan vi bruke de samlede kommunikasjonsressursene vi da besitter på best mulig måten. Antageligvis er det litt stordriftsfordeler å hente, sånn at vi kan bli enda bedre på kommunikasjon enn det hver enkelt av oss er i dag. Ja. Flere spørsmål? Hvis det ikke er det, så tenker jeg at jeg skal si tusen takk for fremmøtet. Og ønske dere en riktig flott ettermiddag. Det er nydelig vær ute i dag. Og også etter hvert god påske til dere som drømmer om også å ha noen dager hvor dere ikke driver bare med fylkeskommunalt arbeid. Det blir noen gode muligheter, ser det som, for oss å gjøre litt spennende andre fine ting, og kanskje med finvær da, hvis værmeldingene slår til. Takk skal dere ha.